Hva greier faen ikke å skrive heller da, hva greier ikke å skrive neger ordentlig? Negerunge, og er sikkert en feit jævla julegris. Så ligner jeg hvertfall ikke på Donald Trump! Du er faen meg neger selv altså. Da er jeg dårlig humør. Og Filippa og Odin, dere er noen negerunge begge to. For det første så er ikke noen neger. Og så påstår at jeg er en neger. Herregud, nå er morroa i gang i! Nei, men du, altså, hvordan kan du ikke så i røyde en kanal med falsk profil? Altså, hvor dum går det an å bli Odin, Filippo, Niklas, og du går brenn i helvete med deg, din forbanna jævla negerunge. Du kaller meg neger, du er faen meg neger selv, altså. Jævla fittetryne. Til vi kaller familien min neger, det som jeg lurer på her, og så lurer jeg på hva faen meg slags syn den personen har. Og så påstår at jeg er en neger. Nei, Gud vet hva faen han har. Hva greier jo faen ikke å skrive heller da, for han greier ikke å skrive neger ordentlig. Og så Filippa, det er jævla fint at du går ut med navnet ditt, det er jævla fint det, for da kan jeg si navnet ditt rett ut på Twitch da. Og si hva du er for noe, du er en fordømt jævla drittunge, Filippa. Du oppfører deg som en drittunge på 2 år, og ikke klarer du faen å skrive riktig, ikke klarer du å skrive ordentlig, og er sikkert en feit jævla julegris. Jævla drittunge. Du er en jomfru, Neger, 14. For det første, så er jeg ikke jomfru. For det andre, så er jeg ikke en neger. For det tredje, er jeg ikke 14 år. Og Filippa og Odin, dere er noen negerunge begge to, som ikke eier folkesjekk. Nei, de skal faen meg, de skal få gjennomgå så jævlig av meg nå, at nå er jeg så sinnet, nå skal de faen meg så få så. Nå kødder de med feil person, skjønner du, Roger, for i dag er jeg i dårlig humør. Ole ligner på Donald Trump. Unnskyld meg, men for det første så er ikke noe neger. For det andre, så ligner jeg hvertfall ikke på Donald Trump. Og vet du hva, Filippa, Henrik, Johannes, Odin Dahl, vet du, dere sitter der, dere ødelegger alt for meg, forbanna jævla drittunger! Vi gjerne likte å vise det en ting, jeg. Jeg er hvor hun bor, og ja. Det kan vi få ordnet, vet du. For det første så er jeg ikke mye, og ikke kommet til mye til meg, og ikke er skalla, og ikke er neger, og ikke er 14 år. Johan Kenneth understrekk Olønninger. Ja, men ja, så er det Johan Kenneth blitt, og nå i stavet var det Odin, og så var det Filippo, og så var det... Å, herregud, det er mange navn der du går an å ha. Ja, men du vet hva jeg kaller deg for noe da? Da heter du Odin, Filippo, Johannes, Kenneth, Johannesen, Niklas, Dahl. Vær så god! Der har du hele navnet ditt, din forbanna idiot. Elsker deg, Tommy. Elsker deg, Tommy. Elsker deg, Tommy.